Ja. For i stund siden så kjøpte jeg den gimbalen her. Den er altså beregnet på 360-kameraer. Men du kan bruke den til andre mindre kameraer også. Det har jo noe med motorene å gjøre, ikke sant? Og motorene orker å holde det i vater, kan du si. Men i stedet for at jeg hadde den, at jeg har kamera da, på den, som bygger opp veldig mye, den blir altså, den kommer helt oppi der, med den foten under. Og da blir det veldig overtungt. Derfor så tok jeg i aluminiumsplatebete og festet det i huset til kameraet nedpå der. Og så testet jeg det. Og det er jo noe helt annet. Det som er om å gjøre da, det er at kameraet er i vater, kan du si, eller ja. Men så er det et par viktige funksjoner da. Nå kan jeg starte det. Da trykker jeg inn på den midtre knotten. Nå har jeg jo balansert det sånn noenlunde. Og hvis vi ser her nå, så kan jeg bevege det opp og ned. Og nå er det sånn at nå kan jeg bestemme hvilken retning kameraet skal peke i. Men så kan jeg også fryse retningen, sånn at hvis jeg trykker en gang til, så har jeg fryst retningen som kameraet peker i. Og det er veldig kjekt. Så da kan jeg gå rundt min egen akse. For her har vi en joystick øverst der. Og den kan jeg altså panorere med. Og hvis kameraet peker mot meg nå, så kan jeg vri kameraet. Da kan jeg gå rundt min egen akse, eller ja, rundt dens akse. Rundt den aksen som er her, kan jeg da gå. For da fryser kameraet i den retningen. Det er jo veldig kjekt. Så kan jeg panorere hvis jeg har behov for det. Sånn. Og så er det blåtann da. Og så er det en app. Og på den appen så kan du justere noen ting. Og den jeg brukte, det var for at der kan du justere kraften i hver av de tre motorene her. Hvor mye kraft som skal gå på de. Og det har vel noe med tyngda på hele pakka å gjøre. Altså det kamera du har der, pluss de her vektene og så videre. Sånn at du kan justere kraften som hver av de skal få lov til å bruke. Nå har jeg satt dem på et minimum, tror jeg. Men jeg har lurt på å prøve det største kameraet mitt oppå der også etter hvert. Men nå i første omgang så vil jeg jobbe litt med den her. Og så hvis jeg trykker en gang til her, så går den i den første modusen igjen der jeg kan bestemme med en sånn liten delay da. Sånn at det går mykt når jeg panorerer med handa. Så det er blåtann til telefon med app og noen få innstillinger. Og så er det det som en ser her. Enkelt og greit. Så nå tok jeg en prøvefilm i går. Og det fungerte i grunnen ganske bra. Og så er det opplading. Det er jo USB. Hva blir det? USB 2.0. Altså den mini-utgaven da.
mini-USB. Samme som jeg bruker på mange andre ting. Så det er en kjekk liten sak. Den ga jeg 350 kroner for. Og den, jeg mener jeg har sett prisen opp i et par tusen. Hvis ikke jeg husker feil. Men den kan være hendig i hvert fall til GoPro Session kamera som jeg har her. Og DJI action kamera. Der også kan hende jeg gjør samme greiene. At jeg tar det ene huset og skjærer av. Ja, med det samme da, så er det, det er altså fire vekter som jeg har. Et stort et, og så er det et litt mindre. Og så er det enda mindre, og så er det minste, eller letteste da. Sånn at det skal kunne gå an å bruke forholdsvis store kameraer her. Men det skulle vi nå slå en av. Sånn. Det skulle vi si, det var det at det huset her, jeg kutta av under her, ikke sant? Og limte fast på den plata. Men det samme har jeg lurt på å gjøre med det her DJI Session, nei, DJI Action kamera. Den har jeg to av den nå. Så hvis jeg kutter av den under her og fester den på en treplatebete. Men så er det jo det kjekke da. Og det er det at i det kameraet der Så er det jo balansering i programmeringen i kamera. Det er ikke på det session-kamera, så det er jo litt dumt på en måte. Men det er mange muligheter. Det er bare å bruke fantasien litt grann. Så senere en gang så skal jeg prøve det her Sony-kamera. Det store. Og se om jeg får balansert det på den der. Det kan bli litt interessant, og da må jeg kjøre opp kraften på de motorene. Men da bruker den mer strøm av gangen, ikke sant? Så, men det er sånn som det er. Så det kan bli interessant da. Da er jeg ute og tester den gimbalen her. Det er altså en Veiu G360. Den er beregnet på 360 kameraer, men den kan også brukes til andre mindre kameraer. Da ser vi stokken han.
Det jeg er litt spent på, det er når jeg panorerer, om det blir hakket eller ikke. Sånn da, opp og ned, så ser det ut som det går greit. Det begynner å bli smågrønt ute. Det er jo deilig. Grasset kommer også. Så må jeg snu den helt rundt, og så skal jeg snu den tilbake igjen. Takk for at dere så på den videoen her. Og så er det bare å klikke på
abonnere. Og trykker på den, så abonnerer du. Og senere en gang, hvis ikke du har lyst til å følge med på det jeg gjør, så kan du bare trykke på abonnere en gang til, og da har du avabonnert. Så takk for i dag.